Kjære dannelsesagenter, kjære kulturbærende skikt, kjære utdøende rase, kjære alle sammen. Vi har en time sammen, og jeg har tenkt nøye gjennom hva jeg skal bruke den timen til. Jeg har funnet ut at dere kan lese Øysteins bok på egen hånd. Ja, dere leser fremdeles bøker. Ja. Det helt nye med Øysteins bok har dere sikkert fått tak i allerede. Hans nøye gjennomgang av uttalelse fra engelsk 1840-årene, hvor han opererer med et begrep reaksjonære folkeslag som bør tilintetgjøres, som ikke noen gang vil bli modne for revolusjon, og som følgelig bør da bare hives ut i historiens haibefengte hav. Altså ideen om folkemord som en integrert del av den marxistiske tanketradisjonen. Det er selvfølgelig lett nå å si hva la engelsk i dette, men en rekke sentrale folk i Europa var ikke modne for revolusjon, og som sådan var det heller ikke. Det var heller ikke noe poeng i forsøket å få dem revolusjonære. Det er vel noe av det Øystein vil ha meg til å fremheve som et nytt funn, kan man si, i hans idehistoriske fremstilling. Han har også en idé om en totalitær mentalitet. Den skal jeg komme tilbake til på slutten av min forelesning. Men den kan dere også lese dere til. Jeg har i stedet bestemt meg til å snakke om noe helt annet. Jeg kunne tenke meg å forelese om Hannah Arendts begrep om det totalitære diktatur. Dette er ikke så langt fra den opprinnelige formulering, som dere kanskje kan tro. Tvert om, den tysk-amerikanske filosofen Hannah Arendt var veldig opptatt av en totalitær mentalitet. Det var hun som først og fremst formulerte ideen om en totalitær mentalitet som et likhetstrekk mellom Stalin og Hitlers diktaturer. Og det var hun som formulerte den uhyre interessante teorien om totalitarianisme, som har ligget som en slags bivrende understrøm i all tenkning innenfor historie og samfunnsfag, siden boka første gang kom ut i New York i 1951 i flere utgaver. Hannah Arendt er etter mitt syn en av de mest betydningsfulle politiske tenkere i det 20. århundre. Det er sagt om henne at she was brilliantly wrong. Hun har en historieoppfatning som ikke går lett ned på blinderen. Hun er heideggeriansk i sin historieoppfatning. Hun er først og fremst helt annerledes og uhyre idérik. Hun er ute av stand til å skrive en uinteressant setning, selv om den er helt feil. Og resultatet er at konfrontasjonen med Hannah Arendt vil være noe som vil følge statsvitere og historikere i lang, lang tid framover. Ja, det har oppstått en veritabel Arendt-industri av etterplatter og kommentatorer. Og det sier ikke bare om at folk ikke er så uoriginale, det sier også noe om hennes enorme tankekraft. Jeg møtte henne i 1972 i New York. Det sto Blücher på postkassen. Det var hennes avdøde mann, 3 år før hun døde. Hun kom opp i leiligheten hennes, fullt bøker overalt. Hun serverte te i kinesiske koppekar og kjeks. Jeg hadde med en engelsk venn, og hele kvelden gikk med på å diskutere hvorfor jødene ble spart i noen få land, Danmark og Bulgaria. Hvorfor det? Jeg så den norske utgaven av Eichmann i Jerusalem i veggen. Og det sier noe om amerikanske professorers tilgjengelighet, at jeg sendte, som en enkel gutt fra landet, sendte et brev fra New Haven, fikk svar etter 2 dager, hjertelig velkommen til New York, Hannah Arendt. Der har norske professorer noe å lære. En enestående interessant erfaring. Hun er opptatt av det tilfeldige historien, at Danmark reddet sine jøder, Bulgaria. Vi vet nå hvorfor Bulgaria reddet sine jøder, det var tilfeldigheter. Det var at den bulgarske ortodoxe kirke var mot jødeutryddelsene. Den bulgarske statsminister var mot jødeutryddelsene. Og bøndene utenfor Bukaresti protesterte mot at jødene ble deportert. Hva hadde de gjort?